God dag. Velkommen i Lutna i det. Deilig at sødja dikkun, jeg vil sammen vidt dikkun, og eisende velkommen til dikkun unge pør som vi ikke i det, som vana at få kanskje onker visdomsår ur hasansjen. Det alltid godt at sødja seg ra ur skriften ur årene. Det klart til hasansjen? Yes, onker hva skjer. Jeg håper at vi å tuna inn til at færre jøknen at her det. Men åren så færre vi at bia sammen og bia herren om at teka okkara øyre og gjørstå og vilja samansmelta det og at hele anden må være at han som færre okkom at ombrøytast. Herre Jesus, takk for det at det underfullt at fylgjast vidt her. Takk for at du en ikke bare en frelsare som har frelst okken fra en æren fortapelse, men du en viner som ønsker at genga sammen vi okken kvønde. Takk for at du en elskare som teskar inn i øyre okken hvordan elskelig vi det og hvordan nekk du elskar okken, hvordan nekk du sarst ui okken, hvordan nekk du ønsker at dria bors ur okken og gjev okken liv og iveflow. Og jeg blir her om at henne røyen om hasangen må hjelpe okken å få nemlig hese iveflowene av livet inn i okkara forhold som tjon og som pør. Og jeg ber Jesus om at du vil teka det som kommer fram i det, som omedelig intimt, og minne okken av at så intimer ønsker du å være ved okken til henne bror. Prys jo takk deg for det her, Herre Jesus, og i Jesus navnet. Amen. Det ikke fantastisk at samlast sånne morgen og åpna et 3000 år gammelt handrit og få og medalja vidkommende og praktiska visdom for hvordan vi kunne lære at liva sammen som tjon og som pør. Det ikke fantastisk? Hasangren hever et liv i seg sjølven som sjølver halte ikke finner liv og sånne ølter at tala for seg til at sånne andre relisen i ham at jeg slipper dreie bort ur teksten og sier hva det her livs ombrøytende. Det som vi har lært her til at ta ui en unge drong eller ung jenta byrjar at hitje etter Kvann ikke at bruka mot liv sammen vi, så det aller første man gjør at hitje inn etter, og man spyr, hvor det? Hva jeg kjennes her av? Kvann karakter har vi som en personer, og kvann leit de så etter, som hever en avvisan karakter i sånne livet. Det det første talen. Og et unga pære som kommer sammen, det kommer sammen i første kapittel i Hasangen, kommer så langer, og de kommer sammen, og det som vi lærte senest var at de bruker tøy sammen, de lærer at samskifta, og de oppbygger en viring for hverandre. Det skaper noen fantastiske avvokster som til at man har ahoa for hverandre. Og hoen er kommet å kjenne hver annan vekser mer og mer. Og som man lærer oppbyggt, og man lærer å tale til hver annan vi oppbyggende i åren, så vekser kjølsvire. Begge fire kjølsvire for seg selv, men eisende vire fire øren mennesken. Og vi tog så vekser den seksuelle hoveren til en mann og en kvinne. Og ta det at vi lærer at bibelska minst nemlig heter at du hopper ikke bare sånn som en person, men du sier boja. Hatt det ikke en. Først skulle vi lære at disse tingene komme inn i dybden av vikvarnøren, som skaper en langsitt, som skaper noe våner, som skaper liv, minnes i teksteren, ta seg om vare, som blomene for å sprette, og at det mørska og regntøyene for å boi, og nå livet i landene. Og så er det eisende i livene til en forhold, eller en pære som finner forhold, at vare og sommere nå her. Og i det så vi kommet til dette at livet sammen, at lære at elskast, at lære at elska hver annan og medelig innelig. Det er nok sånn roma
bare nu. Hva sier Gud om sex? Hva sier Gud om sensualitet? Og vi får være øyelig iverrasket i det at vi hva det veldig som Gud sier om seksualitet. Gud ikke akkande gammal og ringer le opp i himmelen og røyner at sier, skammer du kunne ta det snakke om slik ting? Han sier, yey! Hadde jeg skapt, hadde godt, hadde verkost, hadde noe utrolig som jeg har givet det kunne ta ut til befinne seg innenfor tar karmer som Gud har skapt til at livet ui, som nemlig tjunabandet. Så, du klar? Sista verset i sista sundag var vers 5 og i kapitel 3. De gengar saman og så sier han bønne til kun døde i Jerusalems vi skoar geitnar og vi hindene av marsjene gjerre ikke karlagan ofri og rekvann ikke for enn han vil sjolver vi gjør noen Boja enn vi til kinslige til vi skulle bytte sånne andre ting og fra noen til men så kommer vi til kapitel 3 vers 6 og nå at vi ser filmer så scenen blevet mørk og hon åpnas atter vi hesen versen hva til og kommer her ur øyemørsene og røyk stølpen engande av myrra og røykelse allskins kjepsmanns krydd orsten og så videre. Og vi får lese teksten som forklarer igjen. Men det som vi kommer til nå, det brittleppe. Nå det broar vuxna som fer fram i de sørste versen i 3 kapitlet. De kommer sammen, de har gynnt sammen, de ferden inn i dybden av kvarnøren, og nå det klar at giftast. Så nå skal hon være lett fram, selv om det hver maten det har gjort på ta selv vi gjør at her det. Men nå det kommet til vuxna. Og jeg ikke har vist at 4 ting som halde områdende i en broar vuxna. Som sier øyne nek for eisende løyver og det. Det første det som sier i vers 6, det kallar for heila leidje. Alle disse tingene som var nevnt i her versen, røykstølpen i øyemørsene, sier bare at til øyemarska ferna ta i god leite falske dagen, en røykstølpa og en eldsule kvölden. Engande av myrre og røykjese og allskins kryddorsten. Alt disse tingene i disse versene tåsa ting som du brukte i tilbyan i tempelen i Jerusalem. Ta du tilber god, så komst du til god vi øtlensen her, og dette verset bare peker av at nå dette det stier som de har varsk for annan, Guds heila leidje det stier og nærværa som han leier til saman. Og til det første som eier at jeg kjenner en broar vuxle, at god vi i sånn her. De var arst kvann annan og visst kvann annan, og nå ganger det saman inn i tjonabandet, og dette en sottmale som man i tjon trakken og tar det djeva kvar nøren, så ja. Og iverfyre gode, tru endene færen og sånn, og hele andan sier de vi kvann annan, vi halga kon til, og vi gjør en sottmale iverfyre gode mennesken, at vi færa saman inn i tjunaband. Da jeg leier en broarvuxle, så har vi alltid hette for eia, at la dere ikke missa det heilige som til stier, hese stundene. Men så det et annet som jeg kjenner hese hele løtene, og det kan det for ha togjerligt. Ha togjerlig løta. Først det heile løta, så ha togjerlig løta, og det sørger vi fra vers 6 og 8, la meg lese for dere. Hitje, eller hikk, det bedre står Salomos, vi 60 kappen rundt kappen Israels. Alle der våpna i svøre, vandrer i herneie, hver og ein ber svør vi liena i måter nottar rasselen. Så det utrolig størst det Salomon kommer ryande av sånne stål at han kommer berande vinen og så gjør vi her trena og hermenner som standa vid svøre veltrena i hermenn stand her og verja Salomon og brorna som det kommer.
Husk det kon kvinner at mæveren han har 4 brytleppe og ta tur som gengad inn så standa trusk veltrenader hermen vi sånne maskingeveren pura klarer men du ikke marsjerand inn. Kan du sagt det her? Til jeg følte så trykka. Og til akkurat det som det verset lærer dere. Til å ha tikknerlige, eller ha tøyerlige, ikke bare fest og ballata, men til en substanser ui ha tikknerne. Som fer en kvinne, og en mann, at kjenne seg trygg. I gode hånden som ganger fram til han som jeg skal bruke mitt liv sammen vi. Ikke helder henne atter. Hon i tryggen hånden. Det tredje som i vers 90 og det kallar for habarslitt. Først det heilagt, og så det ha tryarlitt, og så det habarslitt. Habarslitt, det noe vi noe som funnt og velfyrreika og ber bra av kvaliteten. Og det så vi i vers 90 og 20. Salomon kongo legera berestål ur vie ur Libanon. Det var den beste viren. Hvis du skulle finne den beste vien av byggen jeg vi, så var det ur Libanon. Viren som var bygd, eller som var brukt til å bygge tempelet i Jerusalem, vi som Salomon la bygge, var flottor alle veien ur Libanon og til Jerusalem. Det var den sterskaste viren. Og det som han tar seg om her, han spærer ikke nære. Han gjever vokslene og konene til aller beste. Forstår stolpar hans herra, altså stålsens, berestålsens, let han gjøre ur silvere, badge av gudle, setre av purspere. Innan prutter vi karlag av døden i Jerusalem, så det akkurat som en veldig flokker av falske gonger at han hese stolen, som så utrolig vel prutter som teipa kom og berande i hese stolen. Utrolig habarslitt og størst. En aktiv maver, en maver som teker rollene at fyra ting vel. Da jeg er giftost, så husker jeg, hva kan jeg gjøre? For jeg gjør det synder og habarslitt. Og jeg vet ikke om jeg har slimen i rekorden, men jeg fikk altså førje symfoniorkester å spille Broarmarsjen. Tar jeg når brått til? Du fikk Olav, ja. Ja. Man kan alltid gjøre det rundt. Men det som mener vi heter en vuxla ta og vid via folk, så det hele leisen som skal være til stier. Det det ha tøyerlige, og eisen habarslitt, det vel pinta når man gjør neggborser ur, og man regner få det aller beste, og det beste framførselen til å kunne gjøre henne dagen så særlig som man kan. Men det er ångan tøytning. Hvis det første og det sørste elementet ikke og til det heilige, og det sørste, det kallar vi for glede. Det så vi i vers 11. Døder Sions ferdig ut og suttje Salomon kong vi kronene, og i mor hans har kront han vi til brytlepsted hans har, glede det hjärsta hans har. En vuxla, ta vi folk, så det hesebei elementene som særlig hoksjon, det heila leise gods iver og sånn, og det en glede her til stier som til verst at hesebei, som det sier for nøren gjør det til at de har avgjørst i sånne hjärsta, at bruker livet sammen, og de gleder seg til at gjøre det. Jeg elsker at her vendingen her, glede det hjärsta hans herre. Vi gengar saman, vi har brukt tøy saman, vi har lært å tåsa saman, vi lærer det mer og mer. Jeg oppbygger min viring for konen min, det kommande konen min, det kommande mannen min, og til den gleden som de sutjar fram til at det er godt. Da jeg vet
byrja å genga og lusla saman og vi flyta inn saman. Legg meg ikke til det, eisne. De ikke flytt inn saman, Aren, til unko. Ikke flytta inn saman, Aren, til du gift. Her kommer de saman, og her byrjar lusleien tja teimen. Ikke flytta inn saman, ikke liva som gift Aren tid, komma til disse løtene. Kom til han på henda maten at hit har vært kvørs her og nå komma til saman at liva tekra løyv saman. Jeg må si noe helt få år til tikkun som enn ikke er gift. Aren vi færa, vi er. Og det første hettar, hugsa det vel om hver du gifter det vi. Hugsa det vel om hver du gifter det vi. Teksten her sier færre ut og suttje kongen vi kronene og i mor hans har hever krunt han vi. Det aller ringaste som vi kunne hugsa oss at ta i broren kommer gengande fram etter gulven og til flere inn i salen som krympat her og hugsa hvordan sørger for at det er. Eller du veist at hversi mamma, eller pappa, eller familjen, eller flere ånder hele tiden det vi på at det her. Bare at vi er positiv at jeg vil hava fætur enn løren. Hugsa det vel om hver en tid skifta det vi. Et annet som jeg vil si vi tykker som enn ikke er gift løyve hver en øren at enda er forhold. Ikke bare genga saman til at genga saman og jeg vil ikke enda til her til at jeg ikke skal være så videre. Løyve hver en øren at enda et forhold hvis de føler at dette er ikke det som jeg føler innast inne er det. Og når jeg platt å være øyla romantisk for vi pør som genga saman og sånn ekka, vi har ikke det som det langer. Vi har sagt vi pør og en del gift. Vi hadde ikke at de skulle gifte det. Vi har rått pør fra å gifte oss. Og det har vært utrolig sikning at jeg ikke gjør det. Så ikke bare hopp på i brittlev. Jeg mener at som det blir liot og så blir det godt at det, så blir det liot og så blir det godt at det, og de klarer ikke å gange å være sammen i noen få timer, og så sier de, vi timer ikke til, så skal vi gifte oss. Akkurat som, hver for fornuften til det her bare nå? Altså, de klarer ikke å være sammen noen timer om vikene, og så at det være sammen 24, at livet. Og tog vil jeg råde deg til at hugsa deg noe utrolig vel om Aren til at han er avgjør om å giftast. Ta ut det som tar avgjørende, så varst du djupt inn i din hjärsta og ødel rundt om at dette er en gledestemmer som stender for fremman. Det vet jeg vel som er. Og til det her spørsmålet, ja, men hvordan kan man vite akkurat? Det kan man ikke. Det er det som sier senest. Vi visste ikke akkurat. Vi har vært ikke nekvar stormer i livet. Men vi lyder av Gud at han skal hjelpe oss. Og vi gjør det til som skal til for å få et forhold å fungere. Man vet ikke, men man arbeider på det. Hvordan gjør man det? Nå blir det myrstater, og en nødt scene åpnast. Og for å få et innlitt inn i nå, ta ut så du er gifter, og du først i gang til dette livet, som du slett kjører hva skal det er, du først i gang til, og som sier henne inn, Gud bleker det ikke bare en håndgranat og sier, prøv å ha langsomt videre for å virke. Han har givet en hele bok om hvordan et forhold så kan være godt sammen. Og nå er vi bjøye fra varslene og vokslene og alt her, og inn i tjunar kammeret. Er det klar? Men det er ikke klokken til det. Her er så utrolig enn jeg. Et jødisk brytlepp. Det var ikke som et føres brytlepp. Et jødisk brytlepp var det tjej det for det første. Og
ta og så vuxlan heiver og alt det her forskjellige. Så færde det til det stedet her som festen skulle være. Ta så de hadde festet en løte, så stekker alt opp, og så sier de, nå fer pære inn i kammeret. Og det var av stenen her som festen var. Nå fer at de inn i kammeret er at innsikla vukslene. Vi har sång sammen. I hebraisk kultur blir det eit ta ut for det sång vi kvar nere. Ta vuxlan liv og fullkomna. Så ta for inn i kammeret, og hinner festa utanfor og hugga seg og alt det her. Og så tar de endelig ena for å komme ut etter. Så det, yay! Og et lørd av dest. Jubla. Jeg var ikke anvendt til det her, altså. Bare sånn krympa jeg tær. Jeg minnes da jeg under jeg giftes, så var vi av Hafnia, broarnattene, og så for den ene heia vi dagen etter, og folk spør, nå, hvordan var det kjør? Og man sier, hvordan søren kan svære sånn her? Skal jeg fære detaljer, eller stutta versjon? Så man känner sig känslig. Det var super. Alltså, vad ska jag säga annan det? Alltså, det är det samma här på. Att det är jubel att det kommer ut att. Men nu släpper vi in i timon, vi timon in i broar kammaren. Och vi får söka vad Gud säger om sex och sensualitet broarnattena. Men mer räknar just här är det inte bara broarnattena. Det är allt livet jag kan samman till det kommer till sexuella och till sensuella som sjön det eisen beveger sig in i ett andra område i akkurat livet samman. Så är det klar? Nej. Sprinklarna är klara för fram. Det är pura ensamhet. Ingen annan är här. Som du er vøker, elsker jeg min. Som du er vøker. Eiet hun er dover innenfor sløret. Har tøyt er som geita fylkje og som er rennende åman av Gileads fjallet. Tentøyner er som fylkje av klipten om og kommer opp ur benen. Atlar er tvilemper, ønskjene gjeld. Varrar tøyner er som skarlagsband og movertøyner indeslier. Som stytje av granadeple er tinnegertøyen innenfor sløre. Halsertøyen er som tørn Davids, bygd til våpne hus. 1000 kjølter henger av tøy, atler kappa kjølter. Amen. Det aller første. Og det som Gud sier om seksualitet og sensualitet er til at kinsliv er romantiskt. Kinsliv er romantiskt. Hva er det mest til? Han börjar at, hva sier han? Han börjar ved at tåsa ved henne. Jeg mener vi, altså, han har bøya, han har sagt, bøya, og nu kommer broarnatten, og en og hver med som er inne her kunne tro at nu er han skrattklær i oss her og hoppar i sønnsjene. Nu skal jeg ha henne. Det gjør han ikke. Og han begynner at lysa i åren hva han ser. Han begynner å si av henne. Han begynner her oppe fra. Han sier som tar vøker, elsker jeg mun, som tar vøker, eget hun. Han begynner ved at beskriva egen. Han begynner her oppe fra. Hun er sløre fire igjen. Hun er ikke urlaten enn. Hun er uilaten. Hun er sløre fire. Han er utrolig følsomme og respektfuller. Han lyser det som han ser, og han fer nyer etter fra egen, og han fer nyer
og kyner etter haren, og mynda det vi et seiafylgjus som rennade om Gilias fjall var estan for Jordanonna, og til en mynd av sikningen som god leder renna om man ui okkara loiv, såles lys han hennar har, her beint, det pura ensamødl, og ønsken annar her. Og i vers 2 tåsar han vi henne, og han åpner munnen av henne, han fer inn vi fingren oss her, inn i munnen av henne, og nemer vi henne tenn. Han ser hver detalj, tenntøyner som fyller klippten om og kommer opp ur benen. Hva det? Kvinner, busse tenn. Reina tenn, alle tvoilemper, her beinar, ønsken gjeld. Hva betyr det? Her manglar ønsken. Hon ikke tannleis. Hon hever allar tennene. Hon lukta vel i andan. Jeg mener ikke som vakna om morgenen vi konen kjøs her og sier «Gåa morgen, gåa». Det var ikke bussa tennene her. Det en gåur aroma som kommer fra henne herbeint. Kvinner bussa tennene. Vers 3. Varrartøyner som skarlagsband. Nå nemmer vi varranar. Movertøyner indeslier. Som stykker av granat blir tinnegertøyner innenfor sløre. Han er ikke sløre om han av her oppe enn. Og han ser at det området her beint. Men han sier i kapittel 1 at hun sier ikke at det så svørst. Nu sier han tinnegertøyner som granateple. Granateple hever han den reilige liten. Nu hoen så henne finnes så naturlige litatter. Og han ser den reia liten og henne kjolken. Og andre heldur kanskje sier han til make-up som hun har lagt av. Det vet jeg ikke mulig det til. Vers 4. Halsertøyner som tørn Davids. Så han blir her oppe og han fer spekliga nyer etter, og nå nemmer vi halsen av henne. Han tåsar halsen av henne som tørn Davids, at hun rankan hals, og hun oppratt, og gonger ikke så la saman kroppen, som sier øyne hvis det ikke fysisk, det innere livet til en menneske, hvis man gonger saman kroppen. Men han har sørst fyre at hun har rankan rygg, og huan hals, og hever ønske være benjefyre, og kan være fullkomlig trygg, som han lyser henne enda mer, hva det som han ser. Romansa, være romantisk, en utrolig stor parter av at livet sammen. Vuxlan en sottmål som du gjørst i for gode, men livet sammen ikke bare en sottmål som vi skriver av, og livet bare sammen, og sammen tætje. Livet romansa. Livet lære å være romantisker og respektfuller i tjonabanden. Men bruker romanser for å få sex. Jeg vil være sånn romantisker for å tenke råkjent vi, men enda mål vi å få sex. Kvinner bruker sex for å få romans. Men vi såleis, anker sier såleis, men som mikroovner. Pling, så pura klarer. Det kan være hver som helst. Det kan være nere på hasjene, det kan være ved tatjenen, det kan være baksøtten, ligger mye hver det vi klarer beina det. Og ikke annet til det her. Kvinner, godt. Kvinner, sier anker, det mer som kålkonfyrer. Det til hit spekelig opp. Og da det endelig blir heiter, så det ikke sløtja atter. Det medveren, han kan sløkna akkurat som mikroner og eisene. Og Kvannan hon ikke til at sløtja atter. Han vil nå til endastasjonene som skjøtast. Hon vil njøta veien til endastasjonene. Således det vi menn, og således det vi kvinner sammen skruvar. Men vi må lære å være romantiker. Da jeg leser det her, jeg føler meg som en resning at måler som mannen. Man doer det slett ikke. Man lærer det. Og vi må lære å kunne være mer romantiker enn vi det. Jeg hørte henne gå inn om en mann som første året sier vi kona til oss her. Å, elsker jeg, det så fantastisk at bare sitte til bors og det samme vitt der. 3 året, sier han vi henne, kanskje kjøre munnen natt med det etter. 5 året, behøves det at larma som har kåpert at vi etter. Han sannelig mist romansene. Og han glemt dette. At det nære som skal pleies og som skal færes vel
Størsta sexorganet av en kvinne ikke henne underliv. Til henne hjerne. Til hva hun ser og hva hun føler. Hvordan det var, som jeg sier, hvis det er sånn vi kommer til å frutjekvall, så må vi begynne måneden. Jeg spekler hit opp og være romantisk. Ingen kona tøymer i sång for en mann som kommer hjem til 5 og stinker og sier bare kan du gå i sång for meg og så ikke mer. Det tøymer det slett ikke. En kona tøymer ikke en mann som respektleser og som ikke hukser henne og som tar seg nye av henne og alle stingene her bare og så bare forventer at kona skal være klar ta min mikroner for fra. Det tøymer kona ikke. Amen. Gott att få ett amen här där. Vi må lära oss romantisk och Gud har skapat romantik som något omätliga livgivande och underfullt och genom tjonabandet. Och kvar kommer det fra? Kvar börjar han att lära att snacka och lysa för henne? Det var med att det inte samman. Tog han boja i affära in i det sexuella. Tog jag god vet att ta ut leva bant ut det sexuella. Så är det som är drivkraften och vi får ånka det att lära att ta sig djupt samman. Och här som är den här lärsta. Härifrån. Han börjar att ta sig igen. Så det första är det romantiskt. Kinslöv nummer 2 är värre och virligt. Vers 5. Brösttyne är som lampapär. Skåar gaita tvåborar. Och lidja och äta i mittlen liljor. Så jag vet, han börjar här uppe. Och nu är han kommen ner till brösten. Han lyper inte av henne. Som han följer på henne. Men han lyser vad det är som han ser. Han är otroligt värden. Men så här är människor som har respekt för en kvinna. Och han vet hur otroligt heilig den stunden är. Och hur heiligt det är. Han brukar inte bara som ett sexobjekt. Att tillfredsställa sig själva. Men han vet att tar jag nämligen henne så är det 300 och truschvolt. Och han är värden och han är virlig för konne tjaser. Kära män, inte leipa av konna som är sexobjekt. Vere varner, vire där. Kännet här barometers. Jag menar säga barometer tja en kvinna. Det är inte till att rockna ut. Jag menar säga och nu är det 20 år. Och så hade jag att nu har jag någorlunda rockna kombinationen ut. Det är så. Kela här, mossa här, fast man ser det här. Så är det en pura centrum. Och det är ordentligt gott. Kvaliteter. Kela här, mossa här. Och han säger, vad görs du då? Jag gör bara akkurat det som jag dricker väl senast. Ja, men en kvinna är ångande lycka. Och män är att lära hattar och att vira till att det här är så imiskar. Vi män är bara akkurat lycka kvar jag för. Pling, så är det igång och så är det i stället. Virligt, varligt, värsligt. Romantiskt. Och så får sirena från Anke där. Jag vet, jag ska ansätta det. 6-8, kinslivet tryckt. Ta i dävren vid svälor och skuggande flutja. Färg är av myrra fjöttlene och röjkesels hätchen. Kan det ta? Till dävren vid svälor och skuggande flutja. Färg är kvar. Ena för att säga att henne är bröst. Brösten var önek lust och i hasången som det är otroliga sensuellt. Och i kapitel 2 var det vi fjöttel vid Joavon som har tagit sig om henne är bröst. Men det var inte tog till hon affära till dig än. Det var skifter, men nu kan han färra. Det är väl nu sväller. Det vill säga samma som att till sent omkvällt utan notterna. Skuggande flutja. Nu har det blivit mörkom. Är det vi?
Så, de færre sång sammen, og hette værer alla nottena lyga til morgenen kjemer. Amen. Jeg mener vi så ikke så filmene der fra Hollywood og så videre, og til øyelig erotisk, og til leip av hver annan, og bæge komme i senn, og alle tingene her, men vissendalige, så prekva så teker det omlai 2-3 minutter siden mannen jeg komme, og mellom 20 og 12 minutter siden kvinner jeg komme. Så, at når 2-3 minutter, da mikrofonen tenser så er eisende pling, sløknaver. Og han legger seg hinn av lina, og hon sier, nå kan vi snakke om et eller annet. Og han sier, nei, og hon ligger her, og så vil jeg, ja. Hvis du ikke hever romanse, hvis du ikke hever det her at du er at tåsa sammen, og at pleia sexlivet tjatt her, og så tykker eller det sensuella livet på handamaten, at du eisene bruker tøy, eller ikke tåsa sammen, og kynna kvarn øren, inntil mikroånderen, tendrar aktor, og så videre, så er det bare en paragraf som skal ordnast, og det er fer å bliva trivielt som årene genga. Det er det som har sånn lærer okken. Her bænt. Vers 6. Du vøker alt som du erst, elsker jeg min, at her er ikke lyte, og at her er ikke ljøt. Du så vøker. Du så vøker å hitje detaljene av denne kroppen, til litt nægen sammen, og han kan hitje av denne og si, du er så utrolig vøker og underfullt skapt. Det ringaste som en maver kan gjøre ved en kvinne er at han lade henne vite at han ikke er pen. Eller et eller annet feiler av henne, og du peker av det og en nygjørende hatt. Det er sløtter. Han virer henne og sier ved henne at du er så omedelig av øker. Det er det som Herre Jesus sier ved sine bror, at her er ungen pletter, ungen rukka, ungen nega slukt, og gjør det ordene at du er så vøker, bror min. Og det er det som vi lærer i denne her teksten. Kinslivet er trygt. Vers 8. Kom vi mer av Libanon, bror min. Kom vi mer av Libanon. Kom om man av Manatinde og Sinis og Hermanstinde og Leivobølen og Pantarafjøtlen og alle tingene her tåsa om at han teker han til området som han vil verge henne. Hermansfjall er det høgste fjallet i Israel, og han teker han her opp for å vise henne at er rundt om det som er fjall er rundt om det, og verge det fra øtlen vandene som er rundt om av Leivon og Pantaren og så videre. Jeg skal verge det, og du skal kjenne det trygga sammen ved mer. Det er det som han sier i denne her teksten, er kjenne seg trygga. Ikke å være bensin fire i synden tjonaband. Maveren pjøs ikke være bensin fire hva konan gjør, og konan pjøs ikke være bensin fire hva maveren gjør. Det fjorde er kinsliv er sensuelt. Vers 9. Du er tidlig hjertet mot syster min, bror min. Du er tidlig hjertet mot ved egen egnakast. I best ene av holskjeden tøynen. Det er sensuelt. I sexliven er alle sansene involverer. Jeg har så østått litt. Du har tidlig hjertet mot ved egen av tøynen egna kasten. Og pør har sånne signal, har det ikke? Tid har vært ikke signal. Det er med for klokken 11 følge det rekker seg og kører barbersut på oss, og nå går jeg til å være sånn, så vet hun, jeg vet hva han vil i kveld. Eller hun sier, jeg har akkurat skiftet sånne. Det er signalet, at ok, jeg kommer i sånn, så kjøtt som jeg kan. Onker har kanskje noe underklær på. Men jeg har ventet seg sånne, og skal mossene gå natt, og sier, gå natt, gå. Pling! Og han er i gang til hånden lett sju for hånden. Det er alle signalene som bør hava at sende en bådskap er i ahår ut her, eller ahår ut her bare nå. Har du det ikke det? Har du det ikke signal? Nei, ja, onker. Alle hava signalene.
Hva sikler det, men vakne til det, hvis du ikke vakner til det igjen. Vers 2. Som karla ikke til en løvsjæler siste med en bror min. Hvordan menga bedre enn vun ikke karla ikke til. Hvordan menga bedre enn alle enkande orster ikke engjen av smyrslen tøynen. Eiene, smakkeren, lukteren, alle sansen gongt i her beint. Det som vi høyra ta i vi sensuell vi kan annan, eller kinslig vi kan annan. Det sansen pura av vakner. Det var et unga mann som mener sånger kongen sier han njóter å høyra ljøve som i rummen. Det som han høyrer, det som han ser, han hikker av kvinnene og han sier hvordan utrolig av vøkeren det det som han lukter, det som han føler, vers 11, legg meg til, honager dryper av vøren til en bror, men honager og mjölk under tunga tøyne. Hvorfor måste det her? Er det fransker? Frækland blir ikke for 19. år etter Krist. At her 1000 år før Krist. 1900 år enn det. Så heter han hebraisker. Kosser. Hver det smakka hver annan. Engin av klæventøymen som engin av Libanon. Alle sansene i gongt. Men så kommer vi til vers 12 til 15. Og det kinslo vi rent. Vers 12 sier så, stongter orstagerir, syster min, bror min, stongter brunner, innsikla kjelda. Det 2 sannleikar i disse versen. Den første sannleiken i hesen, at hon rein, hon stadig en jomfru, og til han eisende. Hon stadig stongter orstagerir. Han stadig ikke vakter. Det er hildes rein, det er hildes hver annan rein, som oppbygger en fantastisk respekt. Men det er annet som jeg sier eisende i denne her teksten, som jeg hadde i øyla tøydninger mye eisende i en perforholde. Og det er dette. At det er tøyer i akkurat tjonabandet, hver det seksuelle og sensuelle ikke er så aktivt. Og det skal respekteres. Og her også ikke bare om manasjukene og ting som det. Her også om at det er tøyer i tjonabanden hver sjuka kommer inn. Det er tøyer hver skam kommer inn. Eller man skal arbeide med skam fra forstøyene av som gjør til at man blir en lukk over og stekker. Sorg kommer inn. Skuffelser kommer inn. At mulige ting kommer inn i tjonabanden som gjør til at sexlivet ikke er så aktivt og en av tog. Og særlig vidt menn må lære at vire okkar koner ta. Og ikke bare forvante at vi skulle få okkar tilfredsstillelse oppfylt, men at vi vire hatter. Og jeg mener at okkar koner får bøttene eisen til togene og til energiene som bøttene teker og alt det. Vi er at vire alt de tingene. Jeg husker eisen om otroskap og en tjonabandet. Otroskaper kommer inn, men de kommer sammen og de velger at arbeide gjøkken det. Og ofte gjøkken til tøyene hattar lengt ur tanken til det er sånne andre ting som skulle arbeides i gjøkken. Og vi eier vire hattar og i okkara begge sensuelle livet sammen og eisen i okkara seksuelle livet sammen. Men så begynner det å vakne etter. Vers 13, du vekser opp som lund av granat eplatrøven vid dyren avvekste. Cyprusblommen og nardusplanten vid nardus og safran, kalmus, kanele og alskins røykelsestrøven vid myrra, aloe og henne besto av alskins kryddursten. Kjelda og i orstagøren erstu, brunner vid rennade vattnet og streimon ur Libanon. Så jag det nu börjar allt att vakna efter och lukten och sansen börjar att vakna efter och nu är hon kommen här till att hon börjar att öppna sig och sexualiteten för att öppna och tar vi komma till 16:e vers
16. vers i Hasangen kapitel 4 det mest sensuella verset i Bibelen. Allt som det Og her sier hon, når det er hon som talar, vakna norra vinter, og kom sunnan vinter. Men jeg sier, og tar det Jingus Herman, hva han sier, bønner det kun døde i Jerusalems, vi skoargeiten og hintnar av marsjene, gjeris karlagan ofri, og rekven ikkje firen han vil sjølvor. Nå det kommet her til, hva hon sier, vakna, nå tøyen kommet, sunnan vinter. Det først sier hun norran vinter, som sin største vinter som kommer norran fra, og sunnan vinter sånn her heite, eime vinteren som kommer sunnan fra. Blås og gjør den årstaker moin, så at ikke hans herre streimar ut. Hva det de tar om her beint? Skal vi få en detaljen her? Hon tåsar om at allt henne likam, og allt henne organ, og alla henne safter, og allt fer i gang til beint, og åpnar seg fullkomlig for honom. Og så sier hon, heie viner min vil jeg komme i orstakarsøyn, og nåte dård avvøkstar hans herre. Da det hebraiske dronker leser det her, så det, så det Ajan Alsmark. En hebraiske dronker ikke lov å lese at her, for han ble vaksen. Så sensuelt dette. Og hon sier vi han, bjøvet her, og i tøynvinker, to eier etter, gjevet her til tøyn, og til nemlig det som sex og sensualiteter, ikke underbandet, det ikke hva jeg vil ha på stortøy, men det gjevet det til hver annan. Og til det sørste med i reklam, og i hesten her kapitlen, og til dette at kins liv atmosfærande. Begge vi. Hon åpner seg i sørste versen, i første kapitlet, eller i fjerde kapitlet, vers 16, og han sværer atter i første vers i kapittel 5, og sier, ja, jeg kommer i årstaker min, søster min, bror min. Jeg henter myrre og balsam ut. Jeg til hunashøggen min og huneng min. Jeg trekker vin mot og mjölk min. Det så sensuelt. 8 vers sier han min og min. De eier for en annan. De djever seg for en annan. De har oppbyggt denne hele leiken og respektene, og har lært å ta seg sammen, og de har lært nå at livet sammen, og de får egen oppfyr i hæsson. At livet ikke bare det seksuelle, men det seksuelle, og ta njøte seg av sexliven i en tjonabande, kommer bare til sin rett og ljøsen av hvordan alt det sensuelle, og kommunikasjonen, og viringen, og det hele rundt om det. Tøy det at Bibelen sier at pør som kommer sammen og leipa bant ut av kinslige og byrja vi for en sång sammen alle tingene brenna alt hit av rundt om og her løyde jo ikke anna til at her byrja affære eisne Bibelen gjør oss så utrolig praktisk visdom til hese tingene her bant og så det heter den sørste frasen i vers 1 kapittel 5. Og til dette. Viner møyner, ete og dretje og være drukner av karlæka. Vet dere hva det Eller vet dere hva jeg alltid hatt det være? Altså, eneste fer god taler i hasangen. Det akkurat som god nå av himmelen råper, yes! Njøte! Liv hatter! Njóte karlækajak for nøren. Vi drusjen av karlækajak for nøren. Da det innenfor rammen av tjonabanden og til heilige som av skaftet til å være. Da setter Gud stempel av det, og han gledest og frøyest vi okken. Og han sier vi okken, njóte hver annan. Njóte det kinslige. Njóte det sensuelle. Lære at livet sammen og Gud gledest om sex og sensualiteter ikke at teka, men det at djeva. Jesus sier, sjæler at djeva enn få. Så, hvordan enda det sånn tale som det her? Hvordan lendig flikkvaren natter? Vet det? Kanskje beste maten å si, vi ikke bare høyre rårsens, men eisende
gerer tess. Det ikke fantastisk? 3000 år gammel bok tåsar om virkskifter som så omedelig vi kommer til det. Vi hittar etter personlig karakter. Vi hittar etter mer som jeg skal eikjennes det av, og som min tjonafelle skal eikjennes det av. Jeg oppbygger en respekt ved at lære å ta seg sammen og bruke tog sammen. Kultivere disse virringene for min tjonafelle. Og jeg lærer å være romantisk og virlig og regner og trykker og attersværende og i min liv sammen ved min tjonafelle. Og Herren gledest om det. Det så nekka åkken som strujas ved det her. Jeg leser det her, jeg føler meg mange ganger som her nekka livet opp til. Det er underfulle vi evangelien. Og verleisen av åkken som sitter inne her i det. Det er nekk bråten folk her. Det er nekk folk som kjenner svian av tjonaskillene. Nekk at de kan kjenne svian av hesten som er tås jo med det, og til minnes atter og at det som nekka som færre. Og tid videre, likevel som alle vet at ett og kvars pær som kommer genga det inn etter gulven fram til alt der hever gode drømmer om sitt tjonaband. Og hever gode drømmer om sin framtid. Og hever ånka hoksander om at jeg kan leie til til jeg vet ferdig fra hver nøren, eller voksen fra hver nøren, eller blir en så kaldt vi hver nøren. Vi bygger kanskje under samme tætje, men vi har ikke liv sammen. Vi vet at det bråten på nekka matar. Men det som Bibelen lærer oss, og sier vi oss, dette God elskar til. Lyga mykje hva det så det, lyga mykje hva du føler det, så det en elskar personer, og God ser til som Salomon ser sine broer her. Disse broernåttene. Jesus Kristus døye fire tynna senter, og for jeg lytta til opp og gjøre til liv. Hele anden har tidlig bostet ut her, for jeg tesken tynne øyre hvordan jeg elsker og elsker hver to erst. Og vi da finner Bibelene og Guds som bogen som lærer oss at livet etter til minsten eller etter til rytmene som Gud vet best for oss. Vil jeg ikke leite etter her til? Vil jeg ikke grupe den kærleken som Jesus Kristus vil gjøre til oss? Og tog heimearbeidet som jeg vil gjøre til oss disse vikene etter. Be for hverandre. La meg først si noen år ved dere som single, som ikke har nærmere tjona fellene, og heller ikke forlovet. Be Herren om at vise dere om du burde give ditt liv til omkring og låta det samme vi. Jeg husker om tekken på her som kanskje slett ikke be sammen, vanlige. Og har kanskje ordet ringt vi bare til å be sammen. Jeg får be dere om at vi be for hver øren hver skjer. Be for mannen til disse vikene særlig. Jeg inn i hatt området. Og be for konen til disse vikene inn i hatt området. Og til hver som be sammen, og hva det ikke tidses fremmant, be om henne teksten som vi er ferdig i jøkken i det. Be hva Herren sier vidt ikon, eller vi okkon, om okkara sensuelle liv og seksuelle liv. Be sammen om hvordan vi kunne lære at liva sammen og i hesson sannleiken som Herren har givet okkon. Neste fer, ta for at jeg sørger hvordan det her pære for å arbeide uten konflikt. For å lære at skjeldast rett, så at de bonast sammen, og i stedet for å fære langt fra hverandre. Så be sammen. Takk Jesus for ditt år. Takk for hvordan vi kommer til det og hjelp oss i det. Jeg sørger hele leiken som vi tar tås om det. Selv om det har vært tås åpig og ærlig om det og kan tidsjes flås litt og skape noen kjensler, så be Herre om at det må være flatte inn i hele leiken.
som nega omedelig vikvamt og underfullt, som du har givet okkom, at han færre vel og virlige. Og i Jesus navn. Amen. Amen.